Och så kommer dagens första ordentliga boxekamp. Och domarna låter det pågå en stund också, hjälmar av. Se här. Det fight night I Furuset. Dommer at nok nok. Ja. Begge to må gå I garderoben. Ja. Jeg vet ikke om jeg synes det underholdende eller om jeg synes det dumt, men det kanskje en blanding. Ja, det ikke så ofte vi ser det lenger. Men ingen av dem så ut til å bli spesielt skadet. Szydlowski går I garderoben, vinker til klanen. Jeg kan love deg at det han fikk tilbake var ikke bare vink. Fem og video, ja, bra film. Fem og video på både, da. Også Axel Eidstedt må I garderoben. Fem pluss video, hører vi dommerne si. Det lenge siden jeg har sett dommerne har latt det gå så lenge før de har grepet inn. Ja, men når så lenge armene går sånn som det der, så det vanskelig for linjedommer å gå inn. For tar du tak I noen spillet da, så blir det på en måte forsvarsløse samtidig. Jeg tror ikke Joshua eller McGregor eller noen av de gutta hadde blitt særlig skremt av å se der, for det var ikke noe vanvittig harde slag vi så. Og heller ingen som gikk I isen eller var I sånn sett livs- eller skadefare. Ja, det blir fem minutter på hver, og vi fortsetter I spill fem mot fem. Det er ikke mer utenfor.